and glory, halleluja, takk Jesus, amen, der er det der. Og du tenkte at du slapp unna bibeltimen, du. Nei, det bibeltime I kveld, halleluja. Og det klokka seks, da møtes vi da på gamle samme kanal, TikTok, YouTube, Facebook og det der det der. Og da møtes vi, halleluja. Og du som enda ikke har mitt telefonnummer, det må du ha, det 98 66 52 66. Amen! Og da sier vi glory!